Førstkommende søndag er det den siste søndag i kirkeåret, det vi i vår kontekst kaller Kristi kongefest. Da er kveldens tema også midt i smørøyet. Det er nemlig brudemysteriet med undertitlen, eller stikktitlen, Nøkkelen til kristen tro. Det er Eirik Stenhoff, som har en master i teologi og en master i bioetikk, som skal holde denne talen slash foredraget for oss. Vi ønsker velkommen til alle dere som sitter her, og vi ønsker dere velkommen som følger oss på over nettet. Jeg er nødt til å si en ting til før vi synger, og etter at vi har sunget salmen, så skal Eirik Stenhoff komme opp på talerstolen her. Men jeg er nødt til å si en ting. Dette er altså det siste grovbrød i denne sesongen av katolsk grovbrød. Vi er tilbake til våren, men jeg har lyst til å si at vi begynner ikke da i januar-februar, vi begynner 9. mars. Og så kjører vi 3 møter før påske og 2 møter etter påske. Da slipper vi liksom det verste mørketida og det verste glatte føre. Så vi fant ut at nå vil vi forsøke det for en gangs skyld. 9. mars, 23. mars, 6. april, og så er det påske. Så er det 20. april, da er påsken nettopp slutt, og så er det 4. mai, og så går vi inn i måneden med alle fridagene. I mellomtiden så skal vi nyte og glede oss over høytider som ligger imellom. Før Eirik Stenhoff taler, og vi slipper han til her, så skal vi synge en salme av vår alles kjente Petter Dass. Gud, jeg tror og fast bekjenner. Thank you.
Det annet Vatikankonsil slo fast i konstitusjonen Gaudium et spes fra 1965 at mennesket finner sin verdighet i kraft av å være kalt til fellesskap med Gud. Vi invitert til dette fellesskapet gjennom Kristus, som gjennom sitt liv, sin død og oppstandelse har åpenbart hvem Gud og dermed også hva mennesket Den kanskje viktigste paragrafen fra Gaudium et spes nummer 22 sier at menneskets mysterium bare finner sin belysning i det inkarnerte ordets mysterium. Og siden konsilet har dette vært tolket av sentrale katolske tenkere, særlig pave Johannes Paul II, Hans Urs von Balthasar og kardinal Angelo Scola, som fremdeles lever, ut fra et overordnet teologisk perspektiv, det som kalles for brudemysteriet. Begrepet brudemysterium viser selvsagt til Efeserbrevet kapittel 5, som sammenligner kjærligheten mellom mann og kone, hustru, med kjærligheten Kristus har til kirken. Dette ekteskapet mellom Kristus og kirken kaller Paulus for et stort mysterium i Efeserne 5:32. Ikke sant? Så brudemysteriet sier oss altså for det første noe vesentlig om kjærligheten mellom mann og kvinne i ekteskapet, som Kristus har opphøyt til et sakrament. Og for det andre så sier det noe om Guds kjærlighet til kirken, som altså kan sies å ha en ekteskapelig karakter. Frelseshistorien kan faktisk beskrives som en kjærlighetshistorie, en fortelling om Guds trofasthet mot sin ekteskapspakt med Israelsfolket, oppfylt i kirken. Og Bibelen er, som vi vet, full av ekteskapelige metaforer. Gud kalles i det gamle testamentet for Israels brudgom og husbond. Tenk på Jesaja 54, så har vi profeten Hosea for eksempel. Døperen Johannes kaller Jesus selv for brudgom i Johannes evangeliet 3:29. Og Jesus bruker det indirekte om seg selv i synoptikerne. Og vi kan si at hele skriften begynner og slutter med et ekteskap. Fra skapelsen av mannen og kvinnen i første Mosebok til lammets eskatologiske bryllupsmåltid i åpenbaringsboken. Så i dette foredraget ønsker jeg å snakke om brudemysteriet ut fra disse to perspektivene. I den første delen av foredraget vil jeg belyse mysteriet nedenfra, så å si, ved å se på erfaringen av menneskelig kjærlighet. I foredragets andre del vil jeg belyse det ovenfra, altså ut fra de kristne mysterier, i lys av forholdet mellom Kristus og kirken. Og jeg ønsker på denne måten å vise den intime sammenhengen mellom det vi kan kalle for teologien og antropologien, og hvordan de kan kaste lys over hverandre. Ved å fokusere på brudemysteriet som en teologisk nøkkel, kan vi nå frem til en beriket forståelse av den kristne tro og det kristne menneskesyn. Vi tror vi alle vet hva kjærlighet er, men om vi blir bedt om å definere den, så blir vi svar skyldig. Når vi ser på det enorme spennet av menneskelige erfaringer, begjær og preferanser, og hvordan vi liksom kaller alt sammen for kjærlighet, blir det vanskelig å få øye på en plausibel fellesnevner. Om vi sier «Å, jeg bare elsker kaffelatte», snakker vi ikke da om noe ganske annet enn når vi setter ord på det virkelig overskridende «Jeg elsker deg». Og kjærlighet i den forstand som jeg ønsker å snakke om her, er alltid personlig, personlig kjærlighet. Og den er en gave som gis oss i møte med en annen person, på en mysteriøs måte. Ikke sant? Som kristne erkjenner vi i tro at Gud selv kjærlighet, og at han har sendt sin sønn, den andre personen i treenigheten, til soning for våre synder. Gud har elsket oss først, tatt initiativet. Og siden Gud har elsket oss slik, skylder vi å elske hverandre. Det var en parafrase av 1. Johannes brev, ikke sant? Eller Johannes 3. Og alt står og faller på hvordan vi forstår dette. I sin første encyklika, Redemptor Hominis, menneskenes frelser, skrev Johannes Paul II som følger. Mennesket kan ikke leve uten kjærlighet.
Han forblir uforståelig for seg selv, eller det forblir uforståelig for seg selv. Dets liv gir ingen mening dersom kjærligheten ikke blir åpenbart for det. Dersom mennesket ikke erfarer kjærligheten. Og dette var nettopp måten han tolket utsagnene I Gaudium et Spes, som jeg siterte helt til å begynne med. Altså, mennesket finner sin mening og sitt kall I lys av Kristus, som har gitt oss del I Faderens kjærlighet. Dette selve kjernen I kristen tro, ikke sant? Og fremdeles snakker vi en hel del om kjærlighet I vår kultur, og stadig mer av kristen kultur. Den kristne arven har utvilsomt gitt oss et rikt vokabular om kjærlighet og menneskeverd, for eksempel. Samtidig vil jeg hevde at det har skjedd en radikal endring I hvordan vi forstår kjærlighet. Kjærlighet viser ikke lenger til en objektiv struktur, men oftest til menneskers, ofte også omskiftelige følelser om ting og om hverandre. Og ikke minst den formen for kjærlighet som jeg her kaller for ekteskapelig, altså brudemysteriet, blitt særlig problematisk. Ekteskapet forstås ikke lenger som en livslang pakt, men som en kontrakt mellom to parter som betinget av deres gjensidige følelser og interesser. Den engelske sosiologen Anthony Giddens snakker I denne forbindelse om pure relationships, altså rene forhold eller rene relasjoner. Og moderne kjærlighetsforhold, sier han, basert på at man definerer dem selv, både innholdet I dem og selvsagt varigheten I dem også. Seksualitet, seksuell aktivitet, ikke sant, defineres på sin side som et middel til en fordypet emosjonell tilknytning mellom to frie individer. I forlengelsen av dette skriver Giddens også om hvordan kroppen selv nødvendigvis må bli noe plastisk, som man sier, noe som må underlegges vår definisjonsmakt, dersom den virkelig skal kunne ta del I vår frigjøring fra tradisjonelle sosiale strukturer. Og I vår tid ser vi jo hvordan alt dette har på en måte gått I oppfyllelse samtidig og på stadig mer radikale måter. Og det har, etter min vurdering, ført til et syn på kjærlighet og på mennesket, som representerer til sammen en sterk avvisning av brudemysteriet, og dermed også av kirkens budskap. Så for å begynne liksom å komme til rette med alt dette, så må vi forsøke å forankre kjærligheten I noe forsøksvis objektivt. Ekteskapelig kjærlighet kan sies å bestå av tre grunnleggende elementer. Forskjellen mellom kjønnene, kallet til å gi seg selv til den andre som en gave, og en åpenhet for å danne nytt liv. Disse tre elementene, kjønnsforskjellen, gaven og fruktbarheten, konstituerer så å si den ekteskapelige kjærligheten. Og samtidig så må vi påpeke at disse tre elementene I den ekteskapelige kjærligheten ikke bare noe som hører liksom ektefolk til. Som jeg skal forsøke å forklare nå, så kan vi se at denne grunnstrukturen I kjærligheten gjenfinnes I alle andre former for kjærlighet. På grunn av måten vi skapt på. Og vi kan se litt nærmere på de elementene for å forstå dette litt bedre. Jeg må begynne med å slå fast noe som blitt en kontroversiell påstand I vår tid, nemlig at hvert menneske alltid eksisterer som enten mann eller kvinne. Så, unnskyld, men... Jeg har ikke mulighet til å gå inn her på de mange historiske og ideologiske grunnene til at det blitt kontroversielt. Men de finnes jo, selvfølgelig. Men altså, måten vi kan se dette på å si at kjønnsforskjellen mellom mann og kvinne noe vi bare ikke kommer utenom. For den definerende også for de tankeretninger og enkeltpersoner som av mange ulike grunner definerer seg I motsetning til den. Gitt at kjønnsforskjellen mellom mann og kvinne konstitutiv for mennesket, så vil alle avvisningene av den forskjellen fungere parasittisk. Og jeg tror det viktig å huske på, siden vi åpenbart befinner oss I en situasjon I dag, der mennesker står frem med en genuin opplevelse av å ikke høre hjemme I sin egen kropp. For min hensikt ikke å vurdere disse menneskenes oppriktighet, men å peke på de objektive strukturerne som de dermed indirekte tar stilling til.
At vi eksisterer som enten mann eller kvinne, betyr mest grunnleggende at det for hvert menneske alltid finnes en annen måte å være menneske på. For meg som mann så finnes alltid kvinnen som den andre. Og for en kvinne så finnes mannen som den andre. Og det noe som verdt å tenke over. Denne forskjellen uoverstigelig. Jeg kan aldri erfare verden som en kvinne gjør det. Selvfølgelig, og så det selvfølgelig den personens erfaringer av verden i tillegg til det. Mannen og kvinnen deler en felles menneskelig natur, men de kan aldri uttømme hva det vil si å være menneske hver for seg. De skapt for hverandre. Og det må vi også forstå riktig, for dette betyr ikke simpelthen at mennesket liksom opprinnelig var en slags sånn androgyn enhet, som i den greske myten, og så straffet Gud mennesket ved å gjøre det til mann og kvinne. Og jeg bruker ikke begrepet komplementaritet her, men forskjell, kjønnsforskjell, for å unngå en sånn misforståelse. Mann og kvinne ikke to komplementære halvdeler som leter etter hverandre for å bli seg selv igjen. Ikke sant? De skapt for hverandre fra begynnelsen av. Og dette ser vi på en veldig tydelig måte i skapelsesfortellingen i 1. Mosebok, kapittel 2, ikke sant? Den andre av de to skapelsesberetningene i den kristne og hebraiske åpenbaring. Først skaper Gud Adam, som betyr menneske på hebraisk, av jorden, som på hebraisk Adama. Men mennesket var alene, uten en hjelper av samme slag. Så lar Gud en søvn falle over mannen, og skaper kvinnen av hans side. Så utbryter mannen. Nå det ben av mine ben, og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles kvinne, på hebraisk Isha, for av mannen Ish hun tatt. Og denne fortellingen, som vi har hørt så mange ganger, peker på hvordan mannen og kvinnen lever i det vi kan kalle for en spenning mellom identitet og forskjell. Ikke sant? For mannen kan kalle kvinnen og vice versa for ben av mine ben. De begge mennesker. De tilhører den samme menneskelige natur. Hvis kjønnet deres var liksom identisk, eller seksualiteten deres var identisk med naturen, så ville det jo vært to ulike naturer. Sånn. Så hvis de begge likevel mennesker, hvorfor skulle egentlig Gud innføre en kjønnsforskjell i mennesket til å begynne med? Hadde det ikke vært lettere å la det være? Det er jo dette med Mars og Venus. Da må vi først se på, hva Gud først skapte Adam til å være. Og det var nettopp som Guds tjener i Edens hage. Med andre ord, mennesket først og fremst skapt for å tilhøre Gud. Det er jo på en måte det første laget, eller det første øyeblikket i skapelsesberetningen. Men samtidig, i det neste øyeblikket, så skapes det, på ny i Adams søvn, ikke sant? Som en mytisk søvn, han gjenskapes. Han skapes for å gjenspeile Guds kjærlighet i skaperverket som mann og kvinne. Så å være skapt i Guds bilde betyr derfor å gjenspeile treenighetens indre liv. Den fruktbare, selvutgivende kjærligheten mellom de tre personene i treenigheten. Dette et poeng som jeg ikke for så vidt rekker og egentlig ikke kommer tilbake til, men dette også en teologisk forankring for det jeg her egentlig sier i foredraget. Så det jeg ønsker å antyde er at forskjellen mellom mann og kvinne peker på et mye mer grunnleggende vilkår, nemlig at vi skapt for Gud selv. Kjønnsforskjellen peker på at vi avhengige av Gud, at vi ikke vår egen Herre. Kjønnsforskjellen i så måte det vi kaller for en analogi. Forskjellen mellom mann og kvinne peker på den desto større forskjellen mellom Gud og menneske. Og det fører oss også til de to andre elementene i ekteskapelig kjærlighet, gaven og fruktbarheten. Skapelsesfortellingen fortsetter, som vi vet, med at mann og kvinnen blir ett kjød. Så står det til slutt der: begge var nakne, både mannen og kvinnen, og de skammet seg ikke for hverandre. Mannen og kvinnen skapt til å gi seg selv til hverandre i ekteskapet, og de litt mystiske ordene om nakenhet peker på en opprinnelig mening med kroppene våre,
som vi likevel ikke helt kan viske ut. I begynnelsen eksisterte nemlig mannen og kvinnen for hverandre, uten den skammen som inntrådte med syndefallet. Den åndelige betydningen av seksualiteten, altså at vi ulike kjønn, og det fysiske uttrykket for den i den kjønnede kroppen, sammenfaller her på en fullkommen måte. På en måte som det ikke gjør i vår erfaring, ikke sant? Og Pav Johannes Paul den annen kaller dette for kroppens ekteskapelige betydning. Kroppen nettopp selve nøkkelen her. Kroppen et synlig tegn på den gaven som mann og kvinne skapt for å gi hverandre. Dette kroppens teologi, Johannes Paul den annen. Og dette en kjærlighet helt uten egen interesse. En desinteressert i positiv forstand kjærlighet, uten sjalusi og alt det som Paulus skriver i 1. Korinterbrev, og uten skam. Og i så henseende så gjenspeilet denne på en måte urkjærligheten mellom mann og kvinne, den kjærligheten som Gud elsker oss med. Fortsatt elsker oss med. Etter syndefallet ser vi hvordan Adam gjemmer seg for Gud og for kvinnen samtidig, og det ingen tilfeldighet, tror jeg. Så fruktbarheten følger av denne foreningen mellom de to. Og her står vi overfor noe virkelig grensesprengende, nemlig at mennesket tar del i Guds egenskapergjerning. Det først etter syndefallet at denne fruktbarheten tar en fysisk form, en kroppslig form. Det blir en måte å videreføre slektene på, og sånn sett så fruktbarheten, det at vi får barn, den forbundet med døden, som inntrådt i verden etter syndefallet. Å føre slektene videre på denne måten blir en måte for mennesket å leve videre på, som en konsekvens av Guds dom. Og det veldig interessant, for fruktbarhet forutsetter nettopp den uoverstigelige forskjellen, ikke sant, den asymmetrien mellom mann og kvinne. For foreningen mellom dem, den kroppslige foreningen mellom dem til ett kjød, betyr jo nettopp ikke at de sammensmelter til liksom en, denne her androgyne enheten igjen, Men det blir en total gave som faktisk gir rom for en tredje, som gir rom for fruktbarhet og vekst, ikke sant? Og for at kjærligheten kan spre seg. Og gi rom til en tredje person, barnet, blir i dette perspektivet en virkelig slående fullbyrdelse av hva det vil si å gi seg selv til en annen. Og dermed ser vi også lettere at kjærligheten mellom mann og kvinne kan ikke være liksom en privat kontrakt mellom to parter. Den åpner alltid opp utover mot familien, som i kirkens tradisjon kalles for ecclesia domestica, huskirken, og så mot kirken som helhet, og selvsagt også mot det sivile samfunnet, som et vitnesbyrd. Så der, nå har jeg sagt mye, og det veldig kompakt og sånn. Så la meg prøve å si dette litt mer konkret. For mitt poeng her nettopp å si at disse tre elementene som jeg har beskrevet, en grunnleggende del av vår menneskelige erfaring. Hver enkelt av oss, uten unntak, kommer inn i verden som et barn av en far og en mor. Gjennom den kjønnede kroppen vår vi også i en forstand bestemt for det motsatte kjønnet. Og et robust menneskesyn må ta høyde for at vi alltid befinner oss i relasjoner. Vi relasjon før vi individ, i en veldig viktig forstand som vi virkelig i ferd med å glemme oss, miste av syne. Vi ikke liksom androgyne individer som kan bestemme innholdet i vår frihet helt selv. Vår kjønnede kropp et tegn på vårt opphav og vår bestemmelse hos Gud, og den formidlet gjennom andre mennesker. Jeg relatert til mine foreldre, til det annet kjønn, og fremfor alt til Gud, helt fra begynnelsen av mitt liv. Og så vi potensielt enten fedre eller mødre, og dessuten søsken, besteforeldre, barnebarn, og venner, og så videre. Nå alt forutsetter denne ekteskapelige formen. Kanskje ser vi nå hvordan den ekteskapelige kjærligheten ikke bare gjelder for de mennesker som har giftet seg. Den formen på alle typer kjærlighet. Også den guddommelige, som vi skal se straks. Til slutt her så vil jeg bare peke på at denne grunnleggende erfaringen av kjærlighet også antyder hvorfor kjærligheten må kalles et mysterium.
Å kalle kjærligheten for et mysterium betyr ikke simpelthen at vi liksom ikke kan forstå hva den betyr. Verden et mysterium for oss, for, ikke fordi den mangler mening, men fordi den så full av mening, at den på et vis alltid undrer seg vår totale kunnskap og vår kontroll. Den alltid en gave som går forut for oss, og som kaller på vår frie beslutning. Og det gjelder selvsagt også ikke igjen bare kjærligheten vi har til vår neste, men på en særlig måte kjærligheten til Gud. I vår tid ser vi en veldig sterk tendens til å ville kontrollere et hvert aspekt ved menneskelivet gjennom liksom selvbestemt frihet og teknologi. Og vi faktisk i ferd med å løse opp de tre elementene ved kjærligheten fra hverandre på stadig nye og bekymringsfulle måter. Og den seksuelle revolusjonen, som virkelig skjøt fart fra 60-tallet av, løsrev seksualiteten fra fruktbarheten ved utbredelsen av kunstig prevensjon og på en måte hele den kulturelle mentaliteten som det skaper. Og vi sitter i dag med et samfunn preget av promiskuitet og pornografi, der seksualiteten også helt løsrevet fra kjærligheten i veldig mange tilfeller, må jeg si. Og på denne måten så blir mennesker bare gjenstander for hverandres seksuelle begjær, og ikke personer som har krav på å elske som person. Og så ser vi til slutt hvordan en kunstig fruktbarhet, som løsrevet både fra kjærlighet og seksualitet, brer om seg gjennom stadig nye former for bioteknologi, som også møtes med ikke sant, politisk, krav om politisk anerkjennelse, og det har vi også fått av 26. mai i fjor, med stadig nye former for assistert befruktning og eggdonasjon og så videre. Så mysteriet peker på at mennesket skapt av og for Gud. Vi kan her snakke om en grunnleggende religiøs impuls i mennesket som aldri helt kan utviskes. Og dette en impuls til å bli sett, til å bli elsket og til å svare med å gi alt til ham som tar initiativet først. Verden kaller på, og virkeligheten, den synlige virkeligheten, kaller på vår respons. Dette forankret i den uendelige forskjellen mellom Gud og menneske, og lyder derfor også som et ekko i erfaringen vi gjør av menneskelig kjærlighet. Så dersom man virkelig skal endre på hva det vil si å være et menneske i dag, så må man den religiøse impulsen til livs. Og slik tenkte jo arkitektene bak den seksuelle revolusjonen, ikke sant? Freud snakket jo om religion er jo bare en sånn patologi, patologisk, det en projisering av ikke sant? Uavklarte seksuelle behov og barndommen og sånn. Og iblant når man liksom speider utover kulturen, så kan det synes som om de fikk rett. Så, nå skal jeg si noe mer oppbyggelig. Så del 2. Så skal vi se på brudemysteriet ovenfra, ut fra de kristne mysterier. For å forstå hvordan kjærligheten har sin forankring i Gud, så må vi vende tilbake til det bibelske materialet. Og kjernen, som jeg sa, i brudemysteriet finner vi i Efeserbrevet kapittel 5. Så la meg begynne med et kort utdrag herfra. Dette vers 25-27 i Efeserne 5. Dere menn, elsk konene deres, slik Kristus elsket kirken og ga seg selv for den. For å gjøre den hellig og rense den med badet i vann, i kraft av et ord. Slik ville han selv føre kirken frem for seg i herlighet, uten den minste flekk eller rynke. Hellig og uten feil skulle den være. Så dette tekststedet fra Efeserbrevet forteller oss noe vesentlig om ekteskapet, som Kristus som sagt har opphøyet til et sakrament. Men det forteller oss også noe som kanskje enda mer vesentlig, nemlig at dette måten Gud selv har elsket oss på. Så for at vi skal forstå denne sammenhengen, som poenget mitt her, så kan det være nyttig å først avklare forholdet mellom begrepen sakrament og mysterium. Veldig kort. I Vestkirken ble det greske ordet mysterion etter hvert oversatt med det latinske sacramentum. Men de to begrepene har etter hvert fått en litt ulik vektlegging. I Efeserbrevet 3.9 skriver Paulus at han ble kalt til å
bringe Guds frelse frem I lyset, det mysterion som fra evighet av har vært skjult hos Gud, han som skapte alt. Så mysteriet, og dette veldig viktig, og på en måte et hovedmoment I det jeg sier her, mysteriet, som vi ser det her, peker altså på Guds skjulte vilje fra opphavet av, eller fra før historien, ikke sant, I Guds tanke. Det Guds skjulte vilje for mennesket, som han har gitt til kjenne gjennom frelseshistorien, og fullbyrdet I sin sønn Jesus Kristus. Og dette tekststedet, som sagt, det oversettes I Vulgata med sakramentum, altså mysterion blir sakramentum. Og som vi vet, så blir sakramentum også anvendt på de kristne initiasjonsritene, altså sakramentene, dåpen, fermingen og eukaristien, på samme måte som mysterien også ble og fortsatt blir I Østkirken. Ikke sant? Der snakker man om de kristne mysterier, der vi snakker om sakramenter, stort sett. Og denne på en måte litt snevrere forståelsen av sakramentene som kirkens 7 nådetegn, nådemidler, blir etter hvert dominerende I den vestlige tradisjonen. Et sakrament det skolastikerne kalte for et virkningsfullt tegn på nåde, som bidrar til menneskets helliggjørelse. Under det 2. Vatikankonsil ser vi imidlertid en ny ansats til en litt bredere definisjon av sakramentsbegrepet, særlig konstitusjonen Lumen Gentium, som handler om kirken. Og der kalles kirken for frelsens universelle sakrament, og den ligner mer på denne mysterion-definisjonen til Paulus enn det snevrere sakramentsbegrepet I på en måte kirkens sakramentsdisciplin. Så poenget altså jeg håper dette kan kaste litt lys over hva pave Johannes Paul den 2. Mener når han kaller ekteskapet mellom mann og kvinne for et ursakrament. Ikke sant? Ekteskapet som et ursakrament, og det I tradisjonssammenheng liksom et dristig uttrykk. Men det oppsummerer noe, tror jeg, som helt vesentlig. Skapelsesfortellingen viser, som vi har sett, at mann og kvinne skapt for hverandre. Det uttrykt på en kroppslig måte gjennom kjønnsforskjellen, gaven og åpenheten for nytt liv. Disse tre elementene kroppslig manifestert I hvert menneske. Og på denne måten mennesket Guds bilde. Og paven sier at kroppen et grunnlag for det han kaller ursakramentet, altså ekteskapet, fordi den bærer denne bestemmelsen til kjærlighet I seg. Kroppen ikke, som vi gjerne tenker I vår kultur, en tom materie som jeg på en måte investerer min egen mening og min hensikt I. Den har, som jeg sa, en ekteskapelig betydning. Så ekteskapet et ursakrament, ikke bare fordi det liksom ligger der I menneskets urhistorie, men fordi det det synlige uttrykket, sakramentet, for det mysteriet som fra evighet av har vært skjult hos Gud. Og det dette mysteriet, som jeg sa, som endelig realiseres I Kristus. Brudgommen som har gitt seg selv for kirken sin brud. Og derfor blir nå inkarnasjonen selve nøkkelen til å forstå dette her, på en mer konkret måte. Det at Kristus blir sendt fra Faderen, det at han blir kjøtt og blod og tar bolig I vår verden, selvfølgelig helt grunnleggende for kristen tro. Det vi kanskje snakker mindre om, at inkarnasjonen forutsetter en antropologi. Det forutsetter et menneskesyn som tar skapelsen, kroppen og vår kjønnede natur på alvor. Og teologen Hans Urs von Balthasar skriver I den forbindelse noe svært viktig for det jeg forsøker å si noe om her, som jeg vil sitere. Og han skriver, citat, «Kjønnsforskjellen var alltid en del av Guds opprinnelige intensjon ved å skape menneske. Den kan derfor ikke betraktes som en konsekvens av syndefallet. Forskjellen en del av menneskets gudbilledlikhet I Imago Dei. For dersom det ikke var tilfelle, kunne Kristus verken ha pekt på forholdet mellom kjønnene for å beskrive sin mystiske forening med kirken, eller har gitt ekteskapssakramentet kraften og muligheten til å symbolisere dette fullkomne forholdet gjennom forholdet mellom kjønnene. Sitat slutt.
Og sitatet fra Balthasar viser, tror jeg, hvor mye som står på spill i dette spørsmålet. Vi kan ikke forstå Gud uten å forstå mennesket på en adekvat måte og vice versa. Ikke sant? I og med inkarnasjonen. Kristus er som sagt den som åpenbarer hvem Gud og menneske er. Kroppen er, som vi har sett, alltid en kjønnet kropp, hva jeg har sagt, og dermed et synlig tegn på den uendelige forskjellen mellom Gud og menneske. Så det ligger altså en klar realisme til grunn for Kristi inkarnasjon. Jesus Kristus tok på seg en menneskelig kropp, lik vår egen. Han spiste, levde, lo, gråt, sov, snakket blant oss. Denne kroppen var en kjønnet kropp og en forgjengelig kropp. Og han døde i og med den kroppen. Ikke sant? At Kristus var mann betyr derfor også noe. Og det ligger selvsagt i grunnen for det som tradisjonen alltid har anerkjent, nemlig at presten må være mann, fordi han derved opptreder Kristi egen person, nettopp som brudgommen som frembærer offeret for sin brud, kirken. Og det veldige trykket i vår tid mot nettopp kirkens embeds- og sakramentsteologi er slik sett ikke primært et spørsmål om teologi, men om antropologi. Kanskje virker det enklere som mange teologer gjør i dag å si at Efeserbrevet 5 må tolkes på en liksom mer minimalistisk måte. Og vi kan for eksempel si at beskrivelsen av Kristi kjærlighet i kirken som en brudgoms kjærlighet til sin brud må forstås som poetisk, som en fin metafor. Og dette går ofte hånd i hånd med å omtolke skapelsesberetningen. I stedet for å si at Gud har skapt mennesket til mann og kvinne, så vektlegger man trofastheten for eksempel som det viktigste kriterium for samlivet. Og de mest radikale omtolkningene av dette ender selvfølgelig opp med å nøytralisere skapelsesfortellingen ganske drastisk, slik at den til slutt ender opp ganske nær det jeg kalte for de rene forholdene innledningsvis, ikke sant? Som det er kontrakt mellom to individer, basert på en gjensidig følelsesmessig og seksuell interesse, uavhengig av kjønn også, eller noen objektiv forpliktelse i et løfte om livsvarig troskap. Altså alt dette ser vi i teologien også, ikke sant? Definitivt. Men alt dette er og forblir en rent sosiologisk definisjon av kjærligheten og kjønnene, som i seg selv ikke berører spørsmålet om hva vi faktisk er skapt for. Balthasar skriver at Kristi liv, død og oppstandelse viser oss at kjærligheten nødvendigvis tar form av et løfte. Det mysterium som Paulus beskriver, som er skjult i Gud fra evighet av, realiseres i Kristus som en total og ugjenkallelig gave. Kristus har gitt seg selv fullt og helt til kirken, uten forbehold. I første kapittel av Efeserbrevet leser vi at sønnen har frelst oss gjennom sitt blod. Og i femte kapittel beskrives dette som det store mysteriet, at han elsket kirken og ga seg selv for henne. Det er Golgata. Og på denne måten ser vi hvordan Kristus gir det kristne ekteskapet dets verdighet og formål. Når Jesus blir spurt av fariseerne om hva ekteskapet er, så svarer han med å vise til begynnelsen. I Matteus 19, og så er det Markus 10. Og han siterer begge de to skapelsesberetningene i første Mosebok. Han sier, har dere ikke lest at skaperen fra begynnelsen av skapte dem som mann og kvinne, og sa, derfor skal mannen forlate far og mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være ett kjød. Så er det ikke lenger to, de er én kropp. Og det som Gud har sammenføyd skal mennesker ikke skylde. Og denne forståelsen av ekteskapet og dets uoppløselighet er jo noe som Jesu egne disipler opplevde som en vanskelig lære, harde ord. Men det er mulig å leve dette løftet nettopp ved å leve i den nåden som Kristus gir oss i ånden, på en konkret måte i kirkens sakramentale liv, som vi forsøker å si noe om nå mot slutten av denne delen. Og her vil jeg sitere et avsnitt fra den katolske kirkes katekisme, som jeg tror må være blant de vakreste i denne boken, i denne katekismen. I paragraf 1617 heter det, citat, «Alt kristenliv bærer preg av den ekteskapelige kjærlighet mellom Kristus og kirken. Allerede dåpen,
Innlemmelsen i Guds folk et brudemysterium. Tar vi det ordet. Det det eneste stedet det opptrer. Jeg har sjekket. Den utgjør, altså, dåpen utgjør så å si brudens bad før bryllupsmåltidet, som eukaristien. Det fint. Ikke det fint? Det kristne ekteskap blir dermed et virksomt tegn. Sakrament for pakten mellom Kristus og kirken. Fordi det betegner og meddeler nåde, ekteskapet mellom døpte et sant sakrament i den nye pakt. Sitat slutt. Og det ligger, altså det ligger så mye i dette avsnittet, ikke sant? For her ligger jo hele det kristne kallet og sakramentsliv og sånn. Jeg kan bare si bittelitt om det. Så merk hvordan katekismen knytter Kristi kjærlighet til kirken, ikke bare sammen med ekteskapet mellom mann og kvinne, men til hvordan vi lever hele vårt kristenliv. Dåpen kalles for et brudemysterium, som også Paulus inne på i Efeserne 5, og det altså fotnoten i denne passasjen, ikke sant, til Efeserne 5:26. Kristus elsket kirken for å gjøre den hellig og rense den med badet i vann, altså dåpen. Og det også utgangspunktet for vår egen personlige vei mot helliggjørelse, som skjer nettopp gjennom deltagelse i det eukaristiske, altså det selvoppoffrende livet i kirken. Og Paulus skriver i neste vers, Efeserne 5:27, slik ville han selv føre kirken fremfor seg i herlighet, uten den minste flekk eller rynke. Hellig og uten feil skulle den være. Her ser vi altså hvordan det sakramentale livet ikke er noe som kommer liksom oppå det indre troslivet eller bønnelivet vårt. Hele troslivet er i en forstand sakramentalt, som også Bernt snakket fint om til å begynne med dette semesteret. Hele troslivet er sakramentalt fordi det beseglet av Kristi ekteskapelig kjærlighet i kirken. Og hele vårt liv preget av dette uutslettelige tegnet. Og det verdt også å reflektere over hvordan det sakramentale livet, inkludert vårt bønneliv, også involverer kroppen vår. Over deltagelse i ytre tegn. Heller ikke her kan vi overse hvordan kroppen måten Gud kommer oss i møte på og kaller på vår frihet. Brudemysteriet viser oss hvordan Jesus ikke bare oppfyller den grunnleggende religiøse impulsen i oss, altså vår søken etter Gud og etter vårt livs mening. Han overskrider denne søken på en måte som vi aldri kunne forestilt oss, og det er det kristne enkeltmenneskets erfaring. Det jo gavens vesen at den kommer til oss som en overraskelse. For om vi liksom bare lager en handelliste og ber våre slektinger kjøpe julepresanger ut fra den, så det ingen gave, men det en bestilling. En kontrollert forventning. En sann gave overskrider alle våre forventninger. Og jeg tror til slutt her at dette også forklarer noe av grunnen til at Jesus gjør det mulig for oss å leve et eksklusivt forhold til ham gjennom de evangeliske løfter. Altså kyskhet, lydighet og fattigdom. I det avsnittet fra Matteus evangeliet jeg leste nettopp, Matteus 19, så fortsetter Jesus med å snakke med disiplene om å leve avholdende for himmelrikets skyld. Og dette et kall til noen få, å leve ut Kristi egen jomfrulighet som et eskatologisk tegn. Litt senere i evangeliet så samtaler Jesus med noen sadukere, en annen jødisk gruppering, om de dødes oppstandelse. Og Jesus sier til dem at etter oppstandelsen hverken gifter man seg eller blir giftet bort. Nei, man som engler i himmelen. Så altså Jesus sier her ganske uttrykkelig at det ikke noe ekteskap i den kommende verden, i oppstandelsen. Det ikke noe ekteskap mellom mann og kvinne. Men det ekteskapet med ham, brudgommen. I begynnelsen levde Adam og Eva sin ekteskapelige forening på en jomfruelig måte. Altså de var fruktbare på en måte som vi som lever etter syndefallet selvfølgelig aldri kan ha noen direkte tilgang til i erfaring. Etter syndefallet som jeg sa, fruktbarheten alltid knyttet til døden og til slektenes gang, til videreføringen av slektene. Men Kristus har gjennom sin død og oppstandelse beseiret døden. Det gjør det mulig for oss å leve en ny form for fruktbarhet i verden, gjennom det gudvide liv som lever for Kristus alene,
som dermed blir et vitnesbyrd om hans ugjenkallelige kjærlighet til kirken. Og i så måte får den ekteskapelige kjærligheten mellom mann og kvinne sin oppfyllelse og overskridelse i jomfrueligheten. Og det blir på sin måte også et kall for ektefolk, ikke bare de som avlegger løfter om å leve celibat eller de evangeliske løfter. Og det blir et kall i form av kyskheten, kyskhetens nådegave. Selvfølgelig levd innenfor rammene av kroppslig forening og fruktbarhet i ekteskapet. Og det konkrete, liksom, menneskelige idealet for denne foreningen mellom ekteskapelig og jomfruelig liv finner vi Guds mor Maria. Gjennom sitt fiat så ga hun avkall på alt, også sin kroppslige fruktbarhet, nettopp for å kunne bli mor til hele kirken, i en helt ny form for fruktbarhet. Når vi har kommet hjem til Jesus og ser ham ansikt til ansikt, da skal vi endelig leve for ham alene. Det er det dette peker mot. Ikke sant? Alle vår kjærlighet vil få sin endelige oppfyllelse, og alle våre sår og mislykkede forsøk får sin helbredelse. Om vi føler at kjærligheten har sviktet oss i livet, så vil den innfris der. I åpenbaringsboken heter det: «Han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne, og døden skal ikke være mer, heller ikke sorg eller skrik eller smerte. For det som en gang var, er borte.» Brudgommen inviterer hver og en av oss til det himmelske bryllupet, i trofasthet mot sin pakt, og den invitasjonen står åpen for hver og en av oss. Så helt til slutt, så nå skal jeg oppsummere på noen linjer. I dette foredraget har jeg forsøkt å besvare et spørsmål som er mer akutt enn noensinne. Hva vil det si at mennesket er skapt i Guds bilde? Et viktig svar fra kirken de siste tiårene har vært at vi er skapt i fellesskap med Gud. Dette kallet er gjenspeilet i kallet til ekteskap. Og dette er en veldig viktig fordypning av kristen antropologi. Den åpner opp for en mye rikere og vakrere måte å snakke om Gud og menneske på. Det gir oss en mulighet til å snakke frimodig om ekteskapet, familien og meningen med kjærlighet i en verden som sårt trenger å høre det, og som har forlatt den kristne måten å tenke og leve på i stor grad. Det er bare vi kristne som kan fortelle verden hvem Gud er og hva et menneske er. For dette har Gud åpenbart gjennom sin sønn. Men vi skal ikke tenke for triumfalistisk om det. Kirken har gjennom historien og på en særlig smertefull måte i vår samtid gitt rom for stor menneskelig ondskap, kirkens tjenere. Ikke minst på det seksuelle området. Og biskop Erik Varden var her forrige gang og snakket om det. Overgrepsskandalene har lagt seg som en skygge nettopp over det store lyspunktet i kirkens læreutvikling de siste tiårene, som er ekteskap og familien. Hvordan skal vi forkynne det med troverdighet i den situasjonen? Dette kan bare være djevelens verk. At nettopp dette har blitt problemet, her, noe hvor vi har så mange gode svar å gi. Samtidig ser vi fremveksten også i kirken av en avkjønnet måte å tenke og leve på. Men dersom vi fornekter det som ligger åpent foran oss, som Paulus skriver, så mister vi muligheten til å vise for verden hva naturen er. Og vi mister all troverdighet. Og derfor nytter det ikke bare å peke på alle andre, på det store, stygge samfunnet der ute. Vi må begynne med oss selv, som kirke, som kristne. En kirke som ikke lever i pakt med sannheten om brudemysteriet, vil ikke kunne være en fruktbar kirke heller. Og dette kan man for så vidt observere ganske empirisk. Europeiske land begår gradvis demografisk selvmord, ved at folk ikke lenger får barn. Den preventive mentaliteten, som jeg nevnte, har gjort kulturen ganske steril. På samme måte står kirken i fare for å bli steril i en åndelig forstand, kjennetegnet ved at den ikke makter å gi troen videre til nye generasjoner. Som Balthasar skriver, så blir kirken styrket av forfølgelse utenfra, men selve dens liv blir truet
ved forfølgelse innenfra. Den sterile og utdøende delen av kristenheten jo preget nettopp av en avvisning av brudemysteriet. Så hvor skal den nye fruktbarheten komme fra? Gjennom den hellige ånd, selvsagt. Men ånden trenger sine medarbeidere. Tertullian sa at martyrenes blod kirkens sædkorn. Og martyria har, mildt sagt, sluttet å være målestokken på det kristne livet. Nettopp fordi vi ikke lenger våger å gi alt til ham som har elsket oss først, eller å gå all in for Jesus, som man snakker om nå i de kristelige avisene. Og det så ofte vi ikke våger å gi hele vårt jeg. Ikke i ekteskapet, ikke i kirken, ikke til Gud. Å stå opp for sannheten om Gud og menneske på arbeidsplassen, i samfunnet, i alle mulige sammenhenger, tør vi heller ikke. Og dette virkelig, dette kanskje min diagnose på samtiden, hvis det av interesse. Vi livredde. Ikke sant? Vi livredde for det. Og ikke først og fremst fordi vi redde for å kritisere andre, for det gjør vi jo hele tiden, men fordi vi eksistensielt fryktsomme. Vi våger ikke kjærligheten. Martyriet koster. Så hva svaret på det? Kanskje dette? At vi må ha tillit til at Gud vil være trofast mot oss. Det finnes ikke noe som vi kan finne på som han ikke kan bære. Det ikke bare oss, vårt prosjekt, samfunnets prosjekt, kirken, som en NGO som Pave Frans snakker om. Han har lovet at han skal være med oss alle dager inntil verdens ende. Og vi har vår trøst i at Kristus, gjennom ånden, nærværende blant oss her i dag og for all tid, som brudgommen som aldri vil forlate sin brud.